Faktisk, det er minusgrader. Det er litt uheldig. Men ja, nye stenger. Skikkelig trua. Vi får prøve. Shit, vi skal... Der satt den. Jeg syns jeg kjente den. Jeg syns jeg kjente den. Men er det ørret? Eller er det diger øbber? Ohoi! Denne er jaggu ørret, og denne er svær. Uvant med likstang. Den er myk. Men han står bare. Kan ikke være punning dette. Henrik. Jeg har lyst på å se den. I hvert fall. Men han var veldig god å kjøre fisk på. Han kommer der. Ser dere den? Fin ørret. Fin ørret på Realis G-Fix. Jeg legger den litt opp i hoven nå. Hvor er hoven den? Og så er det sema i... Hvor er hoven den? Nei! Du fikk fisk da. Hæ? Fy faen. Han var klar til å gå den der. Ja, men i faen da. Der har han. Nå har han. Nå må du ha stram line, da. Og denne er det 40. Og der vil jeg se den. Og den er fin. Neimen, hvor satt det? Ja, ja, ja! Er du fornøyd nå? Jeg sa du skulle dra hit. Ja, Kristin. Der satt den. Den gjorde det, gitt.
På drag metal. Drag metal. For så raget høllen litt opp der nå. Ja. Veldig bra. Veldig gøy. Supert. Har du fått lagt den sveiva inni der nå? Fy faen, skjæra i. Helvete. Hvor du en? Der. Nå kommer det litt vind. Med en eller annen? Det gjør du ikke. Du har fisk, du. Ja, det har du. Okay. Det har du faktisk. Det er fisk da. Ja, det har du. Men den tyngre enn den andre. Er det fisk? Ja. Du trodde det var en gjedde. Er det det? Gjedde? Nei, det er det ikke. Gjedde, det er 52 meter her. Ja. Målstav for å komme med kleppen og gjøre en kort prosess. Du kan dominere med når du tar fast i en hål. Den går. Den kommer. Den kommer så rart. Nei, da er det en liten ørret. En liten ørret. Litt av svølpil. Se der, da. Du hadde jo bare gått på bunnen. Nei, ikke på bunnen. Men også bare... Stod, låt den bare... Denne var jo under minstemål. 40, snøve 40. Ja. Du blir sur. Nå er det andre gangen på andre fisketuren. Ja, men det står det. La oss. Ja, Kristin, der kom nummer 2. Ja, det var gøy. Det var på garasje, den samme garasjen, ja. Det var det. Han var jo innemåler, så vi skal få han fort ut igjen. Men... Det ser kul ut når jeg sitter på kne, eller? Men denne er stær, ja. Hæ? Oi, det er bakhavet. Opp med pensil. Ja, det er pensil her, klar. Ja, men denne går. Oh! Denne er jo fin. Det er den største du har fått i ditt liv. Det var kjempefin. Ja. Ja, denne må jo være 3. Den er jo kjempefin. Denne er jo fin, den. Han er brei over ryggen. Han er ikke supersikt, så er det uten bak, da, men plutselig når du får den opp, så får den litt annet. Men skal han ikke opp her? Skal han svømme rundt her? Og han sitter løs. Jeg tar det litt fort, så kan jeg holde den. Skal vi prøve å regne ut? Og så vekta på han. Nei, han er ikke det. Han er 60. 60 er han. Og jeg vil kalle dette vanlig kondisjon.
Ja, den er ganske normal kondisjon. Ja, rundt 1. Ja. Skal vi se. Vil du ha til å filme på deg, eller? Ja, jeg skal ha filmen. Ja, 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 men hvis Ole vil ha fra sitt og sitt kamera. Nei, nei, det... Erik. Fader... Gubben? Er ikke den deilig, da? Det er helt rått. Ja, det er det. Og på Garage Metal. Det er tredje retten på Garage Metal i dag. Vent da, så Kristian får ta et bilde. This is the good life.